Forslag til endring av sjølova ment å gi bedre samsvar mellom lova, direktivet og IMO-regelverket, og gjøre lovverket tydeligere. Direktivet omhandler undersøkelse av sjøulykker og har som formål å fremme sjøsikkerhetsarbeid, og med det redusere sannsynligheten for at ulykker skal kunne gjenta seg. Høyre har lenge ment at det er viktig å få best mulig sikkerhet til sjøs, og er derfor positiv til at flere sjøulykker nå skal undersøkes ut fra et sjøsikkerhetsperspektiv. Direktivet utvider også granskingsplikten i forhold til gjeldende regler i sjølova, slik at granskingsplikt også skal gjelde fremmede skip, der ulykken skjer innenfor jurisdiksjonsområdet til staten når ulykken i vesentlig grad angår statens interesser. Her var komiteens flertall av den formening at en bør unngå parallelle granskninger, og at en på denne bakgrunn i hovedsak bør forholde seg til flaggstats- eller kyststatsprinsippet ved valg av stat med hovedansvar for granskning, slik direktoratet legger opp til. Høyre mener det er viktig at ulykker som innebærer at skip går tapt, blir undersøkelsespliktige, ettersom slike ulykker i dag bare er granskingspliktige dersom noen mister livet i ulykken. Høyre mener også det er uheldig at regjeringen ikke foreslår granskingsplikt ved arbeidsulykker der ingen har mistet livet. Både sjømannsorganisasjonene og LO kom i høringene med innvendinger mot at det i forslaget ikke legges opp til slik granskingsplikt. Samtidig har Statens havarikommisjon for transport uttalt at dette vil være en riktig prioritering, da det vil frigjøre ressurser i etaten, slik at man kan konsentrere seg om ulykker med størst potensial for å bedre sikkerheten. Høyre støtter innvendingene til de nevnte høringsinstansene. Vi har for øvrig merket oss at lovendringen ikke innebærer at slike ulykker ikke kan bli gransket i fremtiden, men at det ikke lenger blir en automatikk i dette, og at det dermed blir opp til granskingsorganet å ta stilling til hvorvidt disse ulykkene skal granskes eller ei. Høyre mener at regjeringen må være villig til å vurdere om også større fritidsbåtulykker skal underlegges granskning av Havarikommisjonen. Dette spørsmålet var ikke omtalt i høringsbrevet. Ser vi tilbake på sist sommer, så har ferdselen på sjøen krevd unormalt mange menneskeliv. 9 personer omkom i 2 serier av alvorlige båtulykker på Østlandet, i forkant av at på sensommeren omkom flere personer i en større fritidsbåtulykke, også utenfor Ålesund. Høyre mener det vil være klokt å høste erfaringer fra denne type ulykker for å kunne drive et mer målrettet og forebyggende arbeid. Det vises for øvrig til Dokument 15:1925, der det fremgår at regjeringen mener at tiden er inne for en bred gjennomgang av sikkerheten til fritidsbåter. Høyre støtter en slik gjennomgang og ser frem til å bli orientert om det videre arbeidet. Til slutt kan det også vises til interpellasjon 20. oktober 2011 fra representanten Kari Henriksen til nærings- og handelsministeren om sjøsikkerhet, der nærings- og handelsministeren uttalte at han har bedt Sjøfartsdirektoratet nedsette en arbeidsgruppe som skal vurdere sikkerheten til fritidsbåter i et bredt perspektiv. Høyre ber om at det i den anledning foretas en vurdering av om denne arbeidsgruppen etter sitt mandat også bør se på spørsmålet om granskingsplikt. Takk.